klarer å ha norske venninner som tider deg med seng. Vi leter til noen som kjøper bussen når vi er ferdig i mai, så jeg tenkte å høre deg. Det er bare en annen buss som kommer til å se. Pepsi Max-serien. Jeg føler på at vi er litt som dere, litt sånn kule, vanlige, norske partjenter. Vi skal ha den bussen. Vi har ikke penger! Fikser det. Hei, vennen. Vi spiller gris, mann. Hvor er pappa? Hola, mokka. Det var mange som spurte til deg på fredagsbønnen. La oss spille med bena. Jeg skulle dra, men jeg rakk ikke. Nei. Men det er lenge siden sist. Det er ikke så lenge siden, da. Hvor ble han, da? Hvorfor sier du aldri det til Elias? Han er aldri på fredagsbønn. Nei, så. Elias, han er jo like vimsete som pappaen din. Mens vi to, vi er litt mer fokuserte. Er du ikke enig? Jeg blir med neste fredag. Vi skal jo til Mahmoud sitt bryllup. Neste fredag. Har du lyst til å være med? Nei takk. Jeg tror jeg står over. Ok. 1, 2, 3. Hva gjorde du i går, da? I går? Jeg bare var med Nora og Eva. Men trenger du hjelp med matten, eller? Skal du hjelpe deg med mat? Nei, egentlig ikke. Nei, egentlig ikke. Men altså, hva kommer du til å gjøre når du gifter deg, da? Skal barna sult? Nei, mannen min skal lage mat. Mannen din skal lage mat? Ja. Ja. Hallo. Hei. The end times are described, but these days, the signs of the times are vividly described there. There are 12, I gather, in all. One of them is something called the Sufiani, who I agree is the chief ruler of Iraq. And there's also an army identified with a black flag. Hei. Hei. Jeg skal bare hente noe å drikke. Trenger du hjelp? Hæ? Nei da. Vet du hva? Jeg vil ikke være frekk nå, men du gjør det helt feil. Sånn. Da mener jeg helt, helt feil. Altså. Skal jeg vise deg? Ok. Det du gjør er at du må trekke det til deg, og ikke dra det fra deg. Ok? Fordi
da søler du og gjør masse, da har du ikke kontroll over gulrot, liksom. Trekk den til deg selv. Så snur du. Står på andre siden. Wow. Hvordan ble du så god på å skrelle gulrøtter, liksom? Jeg jobber i barnehagen, så skrelte jeg mye ting til barna. De jobber i barnehage? Ja. Så du er glad i barn, da? Ja, selvfølgelig. Er ikke du? Hvordan er det mulig å ikke være glad i barn? Det er glad i barn. Nei, det er hvor mange barn skal du ha, da? To, kanskje? To! To barn! Ok. To barn. Da var du ikke glad i barn på ekte, altså. Ja, hvor mange skal du ha, da? 12. 12 barn. Ja. Jeg tenker langsiktig. Jeg skal lage fotballlag med dem. Det er 11 på et fotballlag. Er det 11 på et fotballlag? Ja. Er det det, eller er det 11 på banen, kanskje? Tenk om jeg blir skadet. Nettopp. Ja. Nettopp. Ja, sånn tenker ikke du. Skal du prøve? Mm. Sånn. Ikke fortsett å skrelle utover, du må trekke det til deg. Dra det til deg. Trekk det. Bruk tommelen. Bruk tommelen din. Tommelen? Ja. Bruk tommelen din. Dra. Ja, sånn, ja. Så dra. Der, ja. Fint. Lettere. Mye bedre nå. Hva skjer her, da? Jeg drikker saft, altså. Skulle du ikke bare hente drikke og komme tilbake? Ja, men søsteren din klarte ikke å skrelle gulrøtter, mann. Du har ikke lært den ordentlig, mann. Ja, men jeg bryr meg ikke om matlaging. Som Elias. Nei, gutta, venter. Slutt å flørte med søsteren min, mann. Kom igjen, da. Flørte, mann. Jeg fikser mat, ikke det? Ja, ja, kom igjen. Vær så ut her, da. Kom igjen. Så
Og så var det noe vi lurte på. Kunne dere kanskje tenkt dere å slå dere sammen med oss? Ja, altså vi tenkte bare at dere jo 5, og vi jo 20. Og det 25 sitteplass på bussen. Så vi tenkte kanskje det kunne vært en match. Og vi vet at de kanskje ikke har vært verdens beste venner, men vi skjønner egentlig ikke helt hvorfor. Fordi dere kalte Vilde sløtt på bussforset til Borkis oktober 2015. Åja. Det hadde jeg helt glemt. Men unnskyld for det. Vi slår oss sammen på 2 betingelser. Ok. Dere legger ut for bussen, og jeg blir bussjef. Det må vi nesten diskutere med jentene. Enten så lager vi en avtale nå, eller så blir det ikke buss. Ja. Ok. Da, vi med, da. Bra. Sender man navnet til alle på bussen, så kaller jeg inn til bussmøte. Ok. Hva var det de ville? Har du snakket med dem? Jeg har news. Hvor Chris? I Berlin. Hva skjer? Vi har fusjonert med Pepsi Max. Kødda du? Hva betyr det? Det betyr at de legger ut penger for bussen, og jeg blir bussjef. Hvorfor skal du være bussjef? Mener du at vi skal slå oss om med Pepsi Max? Enten må vi slå oss om med Pepsi Max-gjengen, eller så blir det ikke noe buss. Så vi må ha et bussmøte denne uka. Eva, kan du hoste? Jeg kan ikke hoste. Igjen. Ever, liksom. Nora, kollektivet. De jentene skal ikke inn i min leilighet. Vilde? Nei, mamma skal... Moren din skal ikke ha vinterbilde. Hvorfor kan ikke du hoste for en gang skyld, da? Allerede? Nei da. Trenger du den koppen, eller er du ferdig med den? Ja, jeg er ferdig. Ja. Du, mamma? Ja. Jeg lurte på om jeg kanskje skulle invitere noen veninner hit på fredag. Ja. Ja, det går greit. Ja. Det gjør det. Hvor mange er dere? Eller er dere mange?
ikke så mange. Nei. Hva skal dere gjøre? Jeg spør for mye. Gjør ikke? Jeg gjør det. Ikke sant? Nei. Men det betyr ikke at jeg ikke stoler på deg. Det gjør jeg. Jeg bare savner å prate med deg. Du pleide å fortelle meg alle hemmelighetene dine. Husker du det? Har du lyst til å høre en hemmelighet nå? Ja. Det er en gutt jeg liker. Muslimsk? Ja. Fortell. Han er morsom. Og smart. Pen? Ja, veldig pen. Og jeg tror til og med han kan lage mat. Det er perfekt for deg, dette her. Ja. Men tror du jeg kan treffe han da? Jeg tror nok ikke vi er helt der enda. Altså, jeg har bare snakket med han litt. Og jeg vet ikke engang om han liker meg. Liker deg? Selvfølgelig liker han deg. Hvem er det som ikke liker deg? Tror du det? Ja, det tror jeg. Jeg håper det. Halla. Hei. Går det bra? Ja. Jeg har hørt at du og Isak har snakket om Mikael. Ja, ja, eller han så bildet av Mikael på Facebooken min. Ok. Vi snakket ikke noe om han. Ennå. Hvordan går det med gutta? Bra. Hva er det Elias gjør for tiden da? Elias, han har friår. Bare loker rundt som vanlig. Snulte på mamma og pappa. Du må hilse moren din og si at jeg savner de shabby-jakkene hennes. Det skal jeg høre. Hva savner den der shabby-jakkene hennes? Hallo! Hei! Jeg sto nettopp og spurte Sana om hun visste hvor du var. Ja, jeg er her. Skjønner du backeren med Jonas? Selvfølgelig. Nydelig. Skjønner du? Nei, takk. Nei. Skal vi stikke? Ja. Ha det bra. Ha det. Vi snakkes. Derfor mener jeg at vi må legge ambisjonene høyt, og at et tydelig mål bør være å vinne minst én av busskåringene på Tryvann i mai 2018. Ja. Det er ganske lett å si at du har lyst til å vinne kåringer og sånn. Alle vil jo det. Men sånn, nå som du er bussjef, har du egentlig noen plan på hvordan du skal gjøre det? I første omgang har jeg kikket på budsjettet deres, og sett at det må omdisponeres. For å nevne et eksempel,
så er det ikke noe vits i å forsøke å konkurrere på lys og lydrigg, for da kommer vi til å tape. Men det vi kan konkurrere med, det er konsept. Så det første jeg kommer til å gjøre, det er å flytte mye av midlene fra lys- og lydrigg-posten over til konseptposten. Unnskyld meg, men det er ganske vanskelig å vinne årets konsept. Ja, men hvis man gjør en analyse på de bussene som har vunnet de tre siste årene, så ser man noen tydelige fellestrekk. Det ligger 2014, en guttebuss fra Bærum med Pokeball-bar og Pokémon-dekorasjoner. Montana 2015, en guttebuss fra Oslo Vest som parer tre versjoner av Montana. Tony Montana, Hanna Montana og Staten Montana. Og så har vi landslaget 2016, inspirert av fotballånd og nasjonalisme. Ser dere hva de bussene har til felles? Alle konseptene suger, og vi kan gjøre bedre. I første omgang kommer jeg til å tilkalle alle bussjefene til et felles møte der vi planlegger hva vi skal gjøre det neste halvåret, med noen tydelige mål. Er det noen flere spørsmål? Ja. Altså, russetida handler liksom om festing og drikking og sånn. Og da må jeg bare spørre, siden du er muslim, hva tenker du om drikking? Altså, jeg dømmer ingen. Så vi kan drikke? Hva er det for?
Supermål. Vodka? Vodka? Hvem er det sin? Hæ? Det ikke din. Nei, jeg... Hvem? Det er min. Eller det er ikke min, men jeg har kjøpt... Drikker du, Josef? Nei, jeg gjør ikke det. Jeg har kjøpt den til en kompis. Du kjøpte den til en kompis? Ja. Og så kommer vi inn og finner den her. Du vet jo, vi har ikke sånn her i huset.